Først vil jeg gi honnør til forslagsstilleren fra Venstre for å sette livssituasjonen for psykisk utviklingshemmede på dagsordenen. Men også til saksordfører som på en utberget måte har redegjort for komiteens innstilling og for den jobben han har gjort for å få til nettopp en enstemmig innstilling. Ansvarsreformen ble vedtatt i 1991, og fra Høyres side vil vi understreke at målene for ansvarsreformen må ligge fast. Og det er betryggende at en enstemmig komité som sagt står bak innstillingen. Et av formålene med ansvarsreformen var en avvikling av institusjonsomsorgen og at utviklingshemmede så langt det er mulig skulle ha rett til samme levekår og valgfrihet som andre. Selv om mange lever et aktivt og selvstendig liv, er det ifølge den ferske levekårsundersøkelsen flere forhold som gir grunn til bekymring. Situasjonen for mange utviklingshemmede er ikke tilfredsstillende. Statens råd for likestilling av funksjonshemmede arrangerte i september 2008 en høringskonferanse om utviklingshemmedes levekår og leverte en rapport med 7 anbefalinger til regjeringen for å rette opp dagens situasjon og sikre ansvarsreformens grunnleggende målsettinger. De foreslo å sette ned et offentlig utvalg som skulle gjennomgå livssituasjonen, levekårene og tjenestene for utviklingshemmede, slik som det fremkommer i forslaget. Videre foreslo de at det måtte fremmes tiltak for å motvirke økt segregering og store samlokaliseringer i boligtilbud til utviklingshemmede. De mente også at det måtte rettes spesiell oppmerksomhet på bruken av små stillingsbrøker i kommunene, og at kompetansen måtte økes på alle tjenestenivåer. De foreslo videre at det måtte presiseres i lov og regelverk at tjenestene skal tildeles på individuelt grunnlag og ikke kobles til bolig. De foreslo videre at det må gjennomføres en undersøkelse vedrørende bruken av segregerte tilbud i skolen og en gjennomgang av skolens oppfølging av elever med utviklingshemming, og at kompetansen i Nav og i skolens rådgivningstjeneste må styrkes. Og endelig at mulighetene for aktiv fritid må bli en realitet, og et ledsagerbevis blir en nasjonal ordning. Dette er gode, kloke forslag som må tas opp i en slik utredning som Stortinget nå ber om. Jeg leste i forrige uke en tankevekkende kronikk i Aftenposten den 4. november, og den het «Svikter de svakeste» av Nils Olav Aanonsen. Han viser blant annet til at spesialisthelsetjenestene for målgruppen for rehabilitering, psykisk utviklingshemmede, tidlig ervervede hjerneskader, mentalt retardert med epilepsi og andre nevrologiske følgestilstander, autisme med mer, krever tverrfaglighet og tålmodighet, og at disse pasientene har en kompleks og sammensatte tilstander. Og det henvises blant annet for utredning av årsaksforhold, grad av funksjonshemming, utredning av autismeperspektivforstyrrelser og psykiatriske lidelser, og også nevrologiske lidelser som krever tverrfaglig spesialisert utredning. Han viser til at i dag er ca. 13 årsverk i nevrologi knyttet til habilitering av voksne. Bare vel halvparten av disse er i faste fulltidsstillinger. Dette til tross for at den mest alvorlige nevrologiske funksjonshemming finnes nettopp i denne gruppen. For eksempel er det mer enn 10 000 psykisk utviklingshemmede som har epilepsi. Disse pasientene er vanskelige både å utrede og behandle, og blir på langt på vei neglisjert. Og psykiske lidelser i denne gruppen er mer enn dobbelt så hyppig som hos normalbefolkningen. Og det er omkring 15 000 utviklingshemmede som har psykiske lidelser. Og han mener at resultatet av mangelen på kvalifisert personell fører til at disse pasientene underdiagnostiseres og feilbehandles. Og dette er alvorlig. Han spør også om tilsynsmyndighetene ikke har interessert seg for dette, eller om hvorfor de ikke har interessert seg for dette. Han mener rapporteringsrutinene ikke spør etter små tverrfaglige miljøer, integritet og levedyktighet, og heller ikke om fristbrudd og ventetider. Jeg synes innholdet i denne kronikken om helsetilbudet til denne gruppen, ja, det gjorde sterkt inntrykk. Og jeg vil be helseministeren også sørge for at dette området blir fulgt opp fra tilsynsmyndighetenes side, og det jeg mener er nødvendig for å få kartlagt situasjonen og behovet for en ekstra innsats for å sikre denne gruppen et forsvarlig helsetilbud.
Høyre støtter helhjertet opp om at det gjennomføres en helhetlig utredning som vurderer resultatene av ansvarsreformen og levekårssituasjonen, både for brukere og pårørende, og i lys av denne vurderer tiltak for å bedre livssituasjonen. Jeg ser frem til at Stortinget får en sak til behandling etter hvert, men jeg vil spesielt igjen understreke behovet for å se på helsetilbudene til denne gruppen.